Jeg spør med dette til stedsværende om noen i forsamlingen har innvendinger mot at disse to skal gifte seg. Dette er tidspunktet for utsagnende ord. Si det nå, eller ti for alltid. Ja du, nå må du bare holde om. Hva er det? Se her, hva er det for henne? Hva er det her for noen ting? Grense står det her. Her er grensa! Ja! Hva har helt på med? Feira dere? Hæ? Bryllup? Gullbryllup? Hørte du sånn tur? Det her er noe ekre her. Det er mye ekre. Fare vekk! Nei, fare vekk! Nei, jeg har... Hørs! Det her er min plass! Kom igjen! Det er min... Åh, sånn stein. Det er min stein. Hørs! Fare vekk! Nei, her! Hva kom du sånn her? Jeg kan ikke gå igjen! Nei. Ikke så skummelt. Ta hev og kjør det, ja. Inn i bilen med deg. Nei. Kom igjen. Nei, kom igjen. Ja. Ja. Stusselige greier. Skal passe på grensa her nå. Ja, skal ikke bli noe samarbeid her i hvert fall.